Hei, vi er juryen i Aust-Agder i år! Ole Kelly Kvamme, musiker fra Arendal. Nadia Påske, jeg er ungdomsrepresentant. Ronny André Pedersen, musiker fra Arendal. Det er veldig gøy å være med juryen i UKM Aust-Agder i år. Vi er jo heldige som får lov å være med og mene noe om alle de kjekke bidragene av ungdommene som kommer her. Det er vi stolte av. Nivået på UKM Agder fylkesfinalen pleier å være veldig høyt, og det vi har sett til nå på kunstutstillingen i hvert fall viser jo at det er minst like høyt nivå som de får i året. Så det er jo spennende å se scenemønstringer senere, egentlig. Så det virker som høyt nivå på de bidragene fra Aust-Agder. Personlig var det veldig høyt nivå. For eksempel det er en som har laget en gitar helt selv. Mange forskjellige bilder. Som er, det er jo opp til personen selv hva du velger, men jeg synes det var veldig høyt nivå i hvert fall. Ja, det er, noen har laget kjoler, servietter, litt sånn spennende ting som i hvert fall aldri har sett før, så det er jo gøy å se at folk er kreative med andre materialer enn du ellers finner i en butikk på en kjole, for eksempel. Ja. Det er gøy. Så var det en gøy all tegneserie da, den fanget meg litt. Ja, da lå du, ja. Da lå jeg godt. Nei, vi skal vurdere bidraget, så er det jo viktig å legge vekt litt, synes jeg, på helheten. Det er bra hvis du hører for eksempel en låt og et band, så er det fint at det ser tøft ut, men det må nesten låte bra ut. Så da synes jeg det er viktig at håndverket er i orden, for eksempel musikalsk. Mm. Og at formidlinger særlig synes jeg er viktig når det gjelder kunstuttrykk, uansett om det er bilde eller band, eller at de formidler noe, og det er på akkurat det de snakker om i Idol hele tiden, at nå nådde du meg. Og det er veldig viktig at du føler du får noe av de som viser frem sitt uttrykk da. Og egen, ja, ikke forberedt, egenart synes jeg er viktig, at selv om de gjør en coverlåt, så tenker jeg, den kan jo gjøres til sin egen da, og skape magi. Så det behøver ikke nødvendigvis å være eget materiale for at det skal være bra. Nei. Synes det er riktig å si. Men det er jo de beste som alle kommuner plukker ut til fylkesfinalen, og da er jo forventningene, i hvert fall mine, veldig høye, for da antar du at det som kommer til å bli vist her er blant det beste den kommunen eller grenen har å by på. Mm. Og da tror jeg det blir veldig gøy. Og når alle de sceneinnslagene blir satt sammen til en sånn super dag som det her, så tror jeg vi får det skikkelig gøy. Mm. Så det, forventningen for min del er i hvert fall veldig at det blir moro å se alt som skjer. Helt fra Valle eller Bykle og bort til Risør eller Birkenes, ikke sant? Utrolig stort spennende geografi, og så er det utrolig mye bra folk. Jeg tok meg i det i fjor at jeg ble stolt når jeg satt i juryen, for det er så latterlig høyt nivå blant ungdommene i grenden her. Så jeg ble i hvert fall stolt, vokst opp her og selv, og så det synes jeg ungdommene, det er mye, mye bra ungdom der ute, som gjør en vanvittig bra jobb. Kjekk norsk ungdom. Mm. Mm. Jeg er med i juryen fordi noen spurte om jeg ville være med. Rett og slett, men jeg jobber som musiker, så jobber jeg med undervisning på Dalsgård på konservatoriet, sånn, så jeg har liksom en musikertilværelse hvor jeg jobber en god del med ungdom og unge mennesker og forskjellig sånn. Og da har jeg kanskje litt greie på det som har musikk å gjøre, for eksempel da. Så det er sikkert derfor jeg spurt. Jeg er med i juryen fordi jeg er ungdomsrepresentant. Jeg ble spurt fordi jeg sitter i Grimstads ungdomsråd i kommunen. Så ja. Og jeg er med i juryen samme grunnlag som Ole, for å si det enkelt. Jeg har min fulle jobb, og jobber som musiker på fritida. Og jeg er heldig å spille med vanvittig mye flinke folk lokalt, men jeg er jo litt sånn rundt forbi. Så det er meg da. Ja, det er du. Holdt på i 30 år og greier. 30 års erfaring. Ja. Det er jo mye å gjøre etter hvert, for når du skal vurdere sånn 28 kunstverk, for eksempel, på utstillingen der, og alle sceneinnslag og sånne, så får du jo det hektisk, særlig den siste timen. Altså, når alt er ferdig da, så har vi 40 minutter på oss til å ha endelig avgjørelse klar. Så det blir sikkert en god del press på oss for å finne ut hva vi vil på slutten av dagen. Og frem til det så tror jeg nesten vi kan kose oss og ha litt sånn slack på tida og oppleve ting mest.